Med tanke på hvor mye vi importerer fra USA, så jeg glad for at vi hadde en bedre pandemihåndtering. Jeg glad for at vi ikke la politikk i grunnleggende helsefremmende tiltak. Men, vi klarte jo å importere Black Lives Matter-bevegelsen. Og det var ganske interessant. Husker dere, i starten av pandemien så var det det horrible politidrapet på George Floyd. Og plutselig så var det en stor BLM-demonstrasjon i Oslo, der jeg bor. Jeg var ikke der selv, fordi det var midt i en pandemi. Det virket ikke hensiktsmessig. Men hadde noen venner som ble fornærmet og var sånn, «Åh, hvorfor var du ikke der? Synes du ikke Black Lives Matter?» Jeg bare, «Jo, absolutt. Derfor demonstrerte jeg mot at Norge skulle bombe Libya. Så ingen av dere der. Og derfor sa det kort tid etterpå, pang, pang, pang i Libya. Men der var det i minst en klar årsak og virkning. Med George Floyd og BLM, jeg klarte ikke helt å skjønne det. Ja, men politiet i USA er voldelig. De skyter 1000 stykker i året. Ja, men nå er vi i Norge. Et land der politiet, nesten utelukkende, skyter seg selv. Skal det sies av og til skyter i kona si. Og av og til må de være den bevæpna vingen av norsk psykiatri, men i det store av det hele. Så derfor burde vi heller ha en Blue Lives Matter-demonstrasjon, burde vi ikke det? Hvor politiet kan stå frem. Ja, jeg skjøt meg selv, men jeg var bevæpnet når jeg gjorde det. Det var skjellig grunn til mistanke. Jeg klarte ikke helt å forstå det der. Men jeg ville jo være en god alliert. Så jeg hadde en diskusjon med en melaninrik kompis. Der må man passe på ordbruken. Så drev vi og debatterte det der rasespørsmålet, og så ble vi enige om at jeg ikke er rasist. Som var en lettelse for meg. Men så spurte han meg, er du antirasist? Jeg bare, det går jeg ut ifra. Jeg er jo ikke rasist, da er jeg vel også antirasist. Det er ikke sånn at jeg ikke er rasist, men jeg skulle ønske jeg var det. Så det er klart jeg er antirasist, så måtte jeg si, hvordan andre spørsmål, hvordan andre moralske skavanker må du stille det oppfølgingsspørsmålet? Er du anti? Jeg har aldri hørt det før, bare, er du pedofil? Bare, nei. Er du antipedofili? Nei, på ingen måte. Folk må voldta barn over en lav sko. Jeg krever bare høyere kognitive ferdigheter på det jeg skal pule. Det har aldri skjedd, ikke sant? Men igjen, jeg vil være en god alliert, og drømmesamfunnet må jo være det der Martin Luther King pratet om, ikke sant? Når han sa at han drømmer om en verden hvor vi ikke blir dømt ut ifra fargen på huden vår, vi blir dømt ut ifra kvaliteten på vår karakter. Og det høres jo fint ut. Og jeg har aldri blitt dømt ut ifra hudfargen min. Men jeg har ved gjentatt anledninger blitt dømt ut ifra kvaliteten på min karakter. Og det er jo mye verre! Mye verre! Hvis noen dømmer deg ut fra hudfargen din, så vet du at de er tanketomme dildoer. Hvis noen dømmer deg ut fra kvaliteten på din karakter, så betyr det at de har sett deg for det du er. Og de liker det ikke. Herregud, gå heller etter hudfargen min. Kall meg melaninfattig, kall meg en quasi-albino. Ikke si at du ser sjela mi, og du får lyst til å kaste opp. For da må jo kanskje jeg begynne å ordne opp i ting, og det er jo det siste jeg har lyst til. Nei, men kompisen min mente at hvis du er en antirasist, så må du være en aktiv antirasist. Da er du ute i gata og slåss mot rasister. Jeg bare, gud, jeg er 43, kan jeg få være en lat ikke-rasist? Hva i faen? Tror mine dager med å slåss i gatene over hvis de noen gang har eksistert, ikke sant? Pluss at jeg vet ikke engang om jeg tror på det der å bruke vold mot rasister. Jeg tror mer på å forvirre rasister. Det er mye lettere. Krever mye mindre energi. Sånn som min svigefar, Gud velsigne hans minne, han var en klassisk rasist. Han ville vært medlem i Stopp islamiseringen av Norge hvis han visste hvordan han skulle logge seg på internett. Det var ett tapt passord som sto mellom han og total radikalisering, ikke sant? Jeg pleide å besøke han en gang i året oppe på den lille øya i Nord-Norge der han bodde. Og det var det samme som skjedde hver gang. Liksom, vi kom opp dit, og så gikk alle de andre og la seg. Og så satt jeg og han og drakk whisky. Så ble vi småbrisen, og så begynte han å si noe rasistisk piss. Og så ble jeg forbannet og begynte å argumentere imot han. Det holdt på sånn i 5 år, og så innså jeg, kommer ingen vei med det her. Så da vi dro opp år 6, så bestemte jeg meg for å skifte strategi. Bestemte meg for å overgå han i rasisme. Uansett hva han sa, så skulle jeg være verre. Og det begynte sånn som det alltid gjør. Han heldte opp i Jack Daniels, og så begynte han. Du vet da, vi må sende de svartingene hjem. Og jeg bare, vi burde myrde hver og en av dem.
drep svartingene! Han ble sånn, helvete som har skjedd med deg det siste året. Det der var nå veldig ekstremt, men vi må sende dem hjem der de kommer ifra. Ja, og så atombomber vi der de kommer ifra! Det var bare å holde på sånn i 47 minutter, så mente han at det var umulig å prate med meg. Overgå han i rasisme, og plutselig argumenterte han for det iboende menneskeverdet til å være mørkhuda brødre og søstre. Det er lett å forvirre de jævlene. Det er klart det kunne friste å bringe vold inn i bildet, men jeg gjorde det ikke. Det er viktig å forsvare ytringsfriheten til de jævlene. Det er virkelig det. Og jo verre de er, så er det viktigere å forsvare ytringsfriheten. Det er derfor ingenting varmer hjertet mitt så mye. Så når du ser folk forsvare ytringsfriheten, når du vet at de gjør skikkelig ondt på innsida. Prakteksemplet er jo jøder som forsvarer retten til å benekte holocaust. For det må sitte langt inne. På 90-tallet var det en sånn klassisk debatt mellom en dame som hadde overlevd utrydningsleiren, så var hun i debatt med en fyr som heter David Irving, en historiker og holocaust-fornekter. Hvis det går an å kombinere. Det skal sies, han var en holocaust-fornekter, men han hadde en vri på holocaust-fornektingen sin. Han sa, jo, holocaust skjedde, men Hitler visste ikke om det. Så jødiske damer ble sånn, helvete, den har ikke jeg hørt før. Den var ny. Hitler visste ikke om det. Vær så snill og utdyp. Og så sa han, nei, Hitler visste ikke om det, for det var ikke hans underskrift på noen av utryddelsesordrene. Jeg sa, kom igjen, Hitler var et monster, men han var jo ikke dum. Han skjønte vel at du vil ikke skrive under på en masse ting som kan lede tilbake til deg hvis du skal prøve å utrydde et helt folkeslag. Hva hvis det ikke funker? Da vet jo alle hvem som er ansvarlig. Jeg mener, hvis jeg skulle utrydde jødene, og jeg lover ingenting, men hvis jeg skulle utrydde jødene, jeg hadde bare tatt de ordrene muntlig, ikke sant? Så ting ikke fører tilbake til meg. Du vil ikke ha en masse papirspor. Det er jo derfor leiemordere ikke sender ut fakturer. Hvordan skulle det tatt seg ut? Faktura 429 til Tom Hagen. Hva dere tror han betalte? Jeg tipper 250 000, men han er så rik at jeg tipper han pruta på det. Fyren ville ha 300, han var 225, og så ble de enige om 250. Ja, okay, for det. I det tilfellet funket jo vold, det gjorde jo det. Det er klart av og til funker vold, av og til må man jo være voldelig. Sånn som jeg så en artikkel om sykepleiere som blir utsatt for rasisme i pandemien. Av covid-pasienter. Tenk på det selvbildet du må ha. Hvis de ruller deg inn på sykehuset med alvorlig covid-19, klar for å legge deg i respirator, og du bruker de siste åndedragene du har, til å poengtere at du ikke liker hudfargen til mennesket som skal hjelpe deg. Herregud, altså da må sykepleierne ha lov til å tenke at ja, det er tross alt jeg som styrer medisin til denne jævelen. Og det er lov å gi han en 3-4 valium for mye. Og så rentet han i sovna, og så snik seg respektfullt inn på rommet hans, og så legger pute respektfullt opp på ansiktet hans, og så legger seg respektfullt opp på den puta, og respektfullt nyter en episode av Grey's Anatomy. Og allerede før første reklamepause er jo verden blitt et bedre sted. Man kan liksom ikke la prinsippene stå i veien for det pragmatiske heller. Jeg går ut ifra folk i helsesektoren har blitt sett på som hverdagshelter siden tidenes morgen, men det var litt gøy å se hvor vi gjekka standarden på hva som er hverdagshelter i løpet av pandemien. Plutselig skulle det ingenting til. Plutselig så var det nok at du måtte ut av huset for å gjøre en jobb, så var det en hverdagshelt. Husker du når vi skulle klappe for folk som satt i kassa på dagligvarebutikker? Åh, de er på frontlinjen! For noen hverdagshelter. Jeg tenker virkelig, jeg kjenner to stykker som sitter i kassa på Kiwi. Det er ikke en hverdagshelt å finne blant noen av dem. Hverdagshelt? Hva med Per på Kiwi? Vi kaller han Dick Pick Per. Er han en hverdagshelt? Nei, det sier seg vel selv. Gitt kallenavnet hans. Dick Pick Per sendte Dick Pick til søstra til dama, mens de satt i begravelsen til mora. Er det en hverdagshelt? Nei, han er et rasshold med lavt ambisjonsnivå. Det er det han er. Jeg tror ikke engang han liker jobben sin, for å være helt ærlig. Da føyer han seg for så vidt inn i rekken. Siste statistikken jeg så i Norge sa at en fjerdedel av nordmenn synes jobben deres er meningsløs. Det er jo noe å tenke over. Ganske sjokkerende tall. Tenk på det. At 3/4 av nordmenn finner mening i jobben sin.
Hvordan faen klarer dere det? Helvete! Jeg mener, en ting hvis du bare sitter i kassa på Kiwi, det er noe ærlig arbeid. Det virker bare kjedelig, men det verste folkene er de som aktivt gjør verden til et verre sted, og som er stolt av det. Ikke sant? Sånn som jeg var nede på Arendalsuka. Der treffet jo all slags grusomme mennesker. Og så havnet jeg i en tvungen samtale med en sånn fyr. Du vet, typen som har shorts og genser knytt rundt halsen. Og jeg setter han her, jævlen. Og så må jeg bare spørre han. Så ja, hva du jobber med? Han er sånn, konsekvensutrede kommunikasjonsanalyse. Jeg bare, da er det jo et under at du kommer deg opp av senga hver dag uten å sette fyr på deg selv. Konsekvens? Du er en PR-rådgiver, for helvete. Det er det du er. Du er det laveste avskummet planeten har å by på. Ingen er lavere enn PR-rådgiver, da. Herregud, det er nesten synd at de skjøt Quisling etter krigen. Han kunne jo ha det i lysende karriere i First House etter endt regjeringstid, ikke sant? Verste folka. Verste folka. Samtidig. Samtidig som jeg innrømmer, jeg har en slags kortslutning. Hvis folk har en jobb som jeg synes er kjedelig, så kan ikke jeg selvfølgelig meg at noen vil like den. Jeg vet at det er mitt problem. Og jeg vet hvor heldig jeg er også. Det var min drøm å bli stand-up-komiker. Det var en drøm, og så ble det plutselig en jobb. Kort vei fra drøm til jobb, uten at det nødvendigvis er drømmejobben, det skal jeg si dere. Poenget mitt er at jeg vet hvor heldig jeg er. Men det er en jobb, det er jo det. Sånn at det er veldig hyggelig å være her i kveld, men... Jeg har ikke gjort det gratis. Herregud. Jeg tror ikke jeg ville dra til Trondheim uten å gå i pluss, for å være helt ærlig. Så det er jo en jobb. Det må jeg jo innrømme. Men det er noe mer enn når folk gjør arbeid som jeg aldri kunne forstått. Sånn som jeg var oppe i Glomfjord. Noe av det mer deprimerende som dette landet har å by på. Og så husker jeg, ting gikk ikke så bra. Så jeg tok den klassikeren, jeg bare spurte dem hva de jobbet med, for å finne en eller annen felles referanse på noe vis. Og så visste det seg at nesten alle der jobbet på den samme kunstgjødselfabrikken. Så rent instinktivt så må jeg gjøre narr av det. Så jeg begynte, kunstgjødsel, var det drømmen deres når dere var liten? Og hvordan er det etter en lang sommerferie, savner dere lukta av kunstgjødsel? Så mens jeg driver og sa det, så innså jeg, faen for en nedlatende kuk jeg egentlig var. Pluss at dette ikke hjalp på stemningen. Så jeg sa sånn, ok, jeg vet, jeg står der og slenger med leppa, det er det jeg lever av. Dere produserer i hvert fall noe som folk trenger, ikke sant? Man trenger jo kunstgjødsel. De blir sånn, ja. Så jeg, kunstgjødsel er viktig, ja. Man trenger jo kunstgjødsel, for eksempel når man skal... Det stopper helt opp. Ja, det er ingenting. Ja, det er ikke et jævla eksempel. Og de stirret på meg i total stillhet, og de var så komfortabel med den stillheten også. Og jeg letet desperat rundt i høyet mitt. Jeg kom på en ting. Altså, man trenger jo kunstgjødsel hvis man skal dyrke sin egen mat. Sånn, ja, det var et greit eksempel. Så krevde de et te. Satt og stirret i spenning, krevde et eksempel te. Jeg bare, jeg hadde ingenting. Så til slutt så sa jeg, ja, og så trenger man jo kunstgjødsel hvis man skal sprenge regjeringskvartalet. Jeg mener, uten dere hadde jo 22. juli vært en vanlig fredag. Så klapp på skuldra til dere. Hei, det var de som startet. Når jeg tenker meg om, så var vel det Breiviks unnskyldning også. Så jeg vet ikke hvor... Jeg vet ikke hvor bra den egentlig var. Nei, men vet du faen, det er klart. Hva enn man jobber med, det blir jo en del av identiteten din. Jeg lurer på om det blir en del av identiteten din å ikke jobbe også. Sånn så... I Tyskland gjorde de en stor undersøkelse blant langtidsarbeidsledige. Det er folk som hadde vært arbeidsledige i minst 6 måneder. Og de fikk et spørreskjema om hvordan det er å ikke ha en jobb å gå til. Og alle kunne svare anonymt, så de kunne være helt ærlige. Og det overveldende flertallet syntes det var tipptopp å være arbeidsledig. Det eneste negative var stigmaet som var assosiert med det å ikke ha en jobb å gå til. Stygge blikk fra familie og venner, fordi du er arbeidsledig. Og da jeg leste det, så slo det meg... Jeg tipper det å være arbeidsledig er på samme nivå som det å kjøpe seksuelle tjenester eller bruke ulovlige rusmidler. Det er ikke det at ikke det er tipptopp i seg selv. Det kjipe er stygge blikk fra familie og venner. Når de spør, hva har du gjort i dag, Dag? Og jeg svarer, jeg har brukt trygdepengene mine på flein og fitte. Det er derfor jeg er så blid. Hvorfor er du så sur?
La meg gjette. En lang dag på jobb. Du ser den onde sirken og virrer deg selv inn i. Ja, sexarbeidere, det er du faen med hverdagshelter. Skal det sies, jeg har aldri kjøpt sex selv. Jeg er ikke typen. Altså, fikk jeg familie før jeg begynte å tjene penger, men jeg er ikke typen. Men jeg kjenner et par sexarbeidere. For noen år siden gjorde jeg et radioprogram hvor jeg intervjuet folk med usedvanlige yrker. Og da ble jeg kjent med to sexarbeidere. Og det skal sies, dama mi er ikke en sjalu type, men hun er virkelig ikke noe fan av at jeg er fan av de to sexarbeidere. Og vi pleier å ha sånne diskusjoner om det, for jeg sier det konsekvent. De er sexarbeidere, og hun sier de er prostituert, de er hore. Hun sier nei, vi feminister kaller det sexarbeidere. Jeg husker også at det, men det er i hvert fall ikke sexarbeidere. Ingen har lyst til å gjøre det der. De er sexslaver. Jeg måtte si, så du sier at de gjør noe som de egentlig ikke har lyst til å gjøre, fordi de trenger penger? Høres vel ut som definisjon på arbeid, gjør det ikke det? Vi må bare innse, sexarbeid er arbeid. Og så må sexarbeiderne innse at kunden alltid er rett. Det er prisen du betaler. Det er klart, hvis du selger sex under tvang, så er jo det forferdelig. Men det betyr jo ikke at det er noe galt med sexarbeid i seg selv. Men det var noen slaver som plukket bomull. Det er jo ikke noe galt med bomullsplukking. Jeg har sexarbeid som min plan B. Hvis alt går til helvete, da skal jeg selge kroppen min. Ikke fordi jeg har en bra kropp, men nettopp fordi jeg ikke har en bra kropp. Jeg tenker, jo mer jeg forfaller, jo jævligere jeg ser ut, jo mer nisje må jeg da være på sexarbeidsmarkedet. Og jo mer må jeg jo da være verdt også. Jeg mener, når jeg skal legge ut der, kroppen min på finn.no, så skal det bare stå, du er ikke nekrofil, men du er nysgjerrig. Jeg har akkurat det du er ute etter, kompis. Men det er selgers marked, så det her blir å koste deg dyrt. Det gjør det. Damen min jobber i barnehage. Det gjør det til en hverdagshelt i mine øyne. Jeg kunne aldri ha gjort den jobben. Helvete, vet du, jeg besøkte på jobb én gang. Jeg stakk høyet innom i 2 minutter. Jeg måtte legge meg ned på i 2 måneder. Jeg lå rett ut som Lars Monsen etter et flott bit. Bare, vet du faen. Jeg kan ikke bevege meg. Hun kom hjem fra jobb og fortalte meg om sin arbeidsdag. Jeg sa, hvordan i helvete holder du ut der? Så mange fremmede unger. Den tålmodigheten det krever. Så i fjor så var hun på overnattingstur med de eldste ungene. De er mellom 4 og 5 år. Og for de fleste av dem så er det første gang de skal overnatte uten at foreldrene er til stede, uten at de har noen familie i nærheten. Så fortell meg at hun blir vekk kl. 3 på natta av en 5 år gammel jente som vil på do. Så følger hun med ut på utedassen, for det var det de hadde der. Og det er mørkt, og det er kaldt, og det er jævlig. Jentungen synes det lukta så stygt på utedassen at hun var ikke komfortabel med å gjøre ifra seg der. Så de måtte gå en lang tur ut i skauen til de omsider fant en plass hvor den jævla ungen var komfortabel med å gjøre ifra seg. Så hun klarer av seg, så setter hun seg ned, og så innser hun, vente. Jeg er jo et moderne barn. Jeg kan ikke drite uten ekstern digital stimuli. Så hun klær på seg, så må de gå hele veien tilbake til hytta, så må damen min finne mobiltelefonen sin, så må de gå hele veien tilbake igjen, så må hun finne Peppa Gris på YouTube, og sette og holde opp i trynet på drittungen, bare så drittungen skal klare å drite seg ferdig. Vet du, hun forteller meg denne historien. Jeg måtte si, hvordan i helvete klarer du å ha en sånn tålmodighet med en unge som ikke engang er din? Og så bare, hvordan valg har jeg? Hvordan valg? Drep faenskapet! Drep faenskapet! Det var ingen øyenvitner! Ingen så dere gå ut i skauen kl. 3 på natta! Drep faenskapet! Dere skal hjem kl. 9 i morgen tidlig! Alle er groggy! Ingen husker om det var 17 eller 18 unger med på tur! Drep faenskapet! Du gjør oss en tjeneste! Du ser jo hvor kjip hun er. I alder av 5 år tror du å bli å vokse opp til å være et fantastisk menneske! Drep faenskapet! Det eneste som skjer er at det er en ledig plass på Handelshøyskolen om 15 år. Jeg mener det selvfølgelig ikke. Ikke. Jeg mener jo ikke at du skal drepe faenskapet, men... Men det var det første jeg tenkte. Og av og til må man gå med magefølelsen. Man må det. Men jeg mente det selvfølgelig ikke. Jeg ville aldri skade noen. Jeg er veldig snill, faktisk. Men av og til så får jeg de tingene som bare detter inn i høyet mitt. Og det er jo ikke min feil.
bare mørke tanker som faller inn i skallen min. Jeg er like mye et offer som dere. Jeg føler ikke at noen kan dømme meg heller for det som bare detter inn i høyet mitt. Dere kan dømme meg på hvordan jeg reagerer på det som faller meg inn. Men det er utenfor min kontroll. Sånn som en god venn av meg fikk sitt første barn for ikke så lenge siden. Så var jeg på besøk hos han. Det var en nydelig sommerdag. Vi stod ute på verandaen. De har akkurat kjøpt seg en ny leilighet. Stod ute på verandaen. Nydelig utsikt. Jeg stod og holdt der lille nurke. Så ned på den velskapte babyen. Jeg så på kompisen min hvor lykkelig han var. Alt var perfekt. Så plutselig, så dette bare inn i høyet mitt. Hva hvis jeg tar og bare knekker denne ungen i to og kaster den av gårde? Vet du, jeg skvatt nesten med det samme. Jeg ble sånn, hva i faen er galt med meg? Hoppet et hakk tilbake, begynte å holde ekstra fast på ungen. Og så fikk jeg rekke ut av høyet. Alt jeg klarte å tenke var knekk, kast, knekk, kast. Det blir som en mantra inn i skallen min. Kompisen min står og babler om etter han. Jeg står bare og tenker på knekk, kast. Ja, absolutt. Jeg begynte til og med å tenke neste steg. Jeg tenker, hvis jeg knekk og kaster, hvor lang tid tar det før han tilgir meg? Jeg begynte virkelig å tenke det. Jeg tenker, hvor langsint skal han egentlig være? Tilgi meg. Du har kjent meg lengre enn du har kjent den jævla ungen, ikke sant? Men jeg begynner å svette, og det blir såpass ukomfortabelt at kompisen min må ha sett det på et eller annet tidspunkt. Så han sier, går det bra med deg, eller? Og fordi vi er gode venner, så jeg bare sa sannheten. Jeg bare sto der og holdt ungen og bare sa, sorry, det kommer til å høres jævlig rart ut, men alt jeg klarer å tenke nå er at jeg har lyst til å knekke ungen din og kaste den av gårde. Vil du ha han? Han var helt rolig. Han ville ikke engang ha ungen tilbake. Han sa bare, slapp av, Dag. Det der er helt vanlig. Jeg bare, helt vanlig? Da må du faen meg skifte omgangskrets. Hvis det der er helt vanlig, så trenger du helt nye venner. Det kan umulig være vanlig. Men han hadde lest opp på en eller annen psykologisk teori som heter cuteness aggression, som er det at hvis hjernen din blir overveldet av en positiv følelse, så blir det for mye å takle, så han prøver å kontre med å tenke på det mørkeste han kan for å opprette en slags balanse i høyet. Jeg bare, det høres ut som i hjerne, fortell meg mer. Jeg bare, ja, det er på samme måte som du liksom, du har holdt en søkt valp, og så får du lyst til å bare klemme den, eller du har en bra rumpe i trynet, så må du bare bite. Det er det samme greien, ikke sant? Så jeg bare, du solgte meg med den analogien, det gjorde du virkelig. Men kompisen min tok det et steg lengre. Han sa plutselig at det at du tør å innrømme det der til meg i dag, det sier ganske mye om vennskapet vårt. Jeg vet ikke om jeg hadde tort å sagt det samme til deg. Jeg føler at dette bringer oss nærmere hverandre som kompiser. Jeg fikk et klapp på skuldra. Jeg fikk masse honnør. Jeg sto der helt lamslått. Jeg hadde aldri sett før meg at jeg skulle innrømme til han at jeg hadde lyst til å knekke ungen hans i to. Og hans konklusjon er, det gjør deg til et fantastisk menneske i dag. Gi meg en klem, min gode venn. Helvete heller. Men han likte det. Han likte at jeg hadde liksom fortelt deg hva jeg hadde lyst til å gjøre med familiemedlemmene. Faen, jeg var så nært å si hva jeg hadde lyst til å gjøre med damene. Jeg klarte å bite i meg i siste øyeblikk. Alt ordnet seg. Og igjen, jeg ville aldri gjort noe. Jeg er snill, jeg er ikke noe aggressiv i det hele tatt. Jeg har ikke lyst til å skade noen. Jeg tror faktisk det mest konfronterende jeg har gjort mot et annet menneske de siste 10 årene, det var å skrive noe stygt på en lappe til dem. Ja. Og det mener jeg helt seriøst. Det mest aggressive jeg har gjort på et 10 år. Det som skjedde var at jeg skulle fly fra Oslo til Bodø for å gjøre et show. Og fyren med siden av meg på flyet irriterte meg så inn i helvete. Fordi han hadde ikke med seg noe underholdning. Ikke noe, ikke i bok, ikke i et blad, ikke hodetelefoner, ikke mobiltelefon, ingenting. Han bare satt glad og fornøyd og stirret ut i lufta. Og jeg ble så jævla provosert. Jeg tenker, hvordan kan noen bare sette der i sine egne tanker uten å drukne i selvhat? Hva er galt med deg, for faen? Så slo det vel, dette må jeg kanskje ta på min kappe. Men så fær vi ned opp i lufta, og av gårde drar vi. Og jeg er på vei for å gjøre et show, så jeg sitter og skriver noen vitser og lager en setliste. Og så legger jeg merke til at han driver og ser på det jeg skriver. Og legger ikke skjul på det heller, han bare stirrer på det jeg skriver. Ja. Han var ferdig å la seg underholde av sitt eget fortreffelige scen. Så han stirrer på meg, og det forstyrrer meg, så jeg bestemte meg for. Og dette er kun morsomt hvis du faktisk gjør det. Men jeg ventet til han driver og stirrer, så jeg på han, og så skrev jeg bare, drep han! Så lager jeg pil ut.
Så jeg på han og skrev, drep han, drep han! Dårlig sikkerhetskontroll! Kniv i lomma, kniv i lomma! Nei, ta medisin! Slutt å drepe! Du har drept nok! Drep han, drep han, drep han, drep han! Og når jeg hadde full fokus fra han, så snudde jeg arket, blankt ark. Og så skrev jeg bare, vent til han er sovna. Jeg tror faen ikke han blunka de neste 80 minutter til Bodø. Og jeg håper han lærte noe. Ta med deg dona neste gang, din dildo. Du trenger etter Arna. Han hadde med seg en unge også, men ungen hadde i det minste skam nok til å sette med trynet begravd i en iPad gjennom hele flyturen. Han hadde ikke lyst til å bli sånn som pappa, et jævla namaste-naut. Jeg vet jo ikke, kanskje han er en god far, hva faen vet jeg. Men han er ikke verdens beste far, det er han ikke. For verdens beste far, det er en fyr i Sør-Afrika. Som heter Faisal Mohammed. Jep. Han er professor ved Universitetet i Johannesburg. Høyt respektert akademiker i hjemlandet, visst nok. Men Faisal har en multihandicappet sønn. Og sønnen som multihandicappet, han kan ikke bevege musklene sine. Han bare ligger rett ut, han kan ikke bevege seg i det hele tatt. Han kan smile den eneste måten han kan kommunisere på. Og sønnen nå i 30 år, han og faren han har gjort alt for han. Han har matet han, han har badet han, han har kledd på han. Han har gjort alt for han. Og det som så skjedde, var at da sønnen var rundt 17 år gammel, så drev faren og ga han et bad. Og så oppdaget han at, oi, jeg har en 10-åring i huset, gitt. Sønnen ble erigert. Så faren bestemte seg for å utføre det jeg vil kalle en manuell humanitær intervensjon. Han bestemte seg for å runke sin egen sønn. Kort forklart. Og når han var ferdig med det, som umulig kunne tatt så lang tid, så tenkte han, wow, kanskje det finnes mange multihandicappede mennesker der ute som har seksuelle behov som de ikke kan tilfredsstille på egen hånd. Kanskje det er viktig å sette fokus på det her. Så han bestemte seg for å starte en blogg om å runke sin egen sønn. Bloggen heter Why I Masturbate My Son, blogspot.com. Det er sånn jeg oppdaget han. Hei, folk sender meg rare linker hele tiden. Av og til klikker jeg inn på dem, og av og til er det rent jævla gull. Som i dette tilfellet. Og så kan du ikke tenke, ganske dristig å lage en blogg om å runke sin egen sønn, og jeg vil si meg enig. Enda dristigere, bloggen hadde åpent kommentarfelt. Folk ville skrive hva de ville. Ingen moderator, og tro det eller ei, det var mye groms i det kommentarfeltet. Det var mye negativitet. Folk kalte han et monster, og en pedofil jævel, og en seksualforbryter. Vet du, jeg fikk ondt ut inn i hjertet mitt. Jeg tenker, hvordan våger dere å kritisere det som objektivt sett kanskje er verdens beste far? For la meg understreke nok en gang. Han får ingenting seksuelt ut av det her selv. Det er ikke som han er en kinky, pervers jævel. Han så at sønnen hadde et problem han ikke klarte å løse på egen hånd, så han hjalp han. Han sa jo selv, det her er en naturlig forlenging av den fysiske terapien jeg allerede gir han. Skal det sies? Det var en dame som hadde en god innvending i kommentarfeltet. Og skrev, hvordan kan du runke din egen sønn? Du vet ikke at han har lyst til at du skal gjøre det. Det er et godt poeng. Pappa tok en råsjans. Men han kommenterte faktisk den, så sa han, jeg vet hvertfall at han er glad for at jeg gjorde det, for han smilte etterpå. Litt tynn, litt tynn. Du har allerede sagt at å smile er alt han kan gjøre, så hvilken valg har han? Men, tenk litt over det her, fordi for det første, når han runket han en gang, jeg synes ikke han, hva han kunne gjøre galt? Det er kanskje hvis han hetsa han for at han kom for fort, det ville vært fucked up. Bare, 10 sekunder, jeg er din egen far, tross alt. Eller, hvis han tok trynet hans ned i resultatet, slem hund, se hva du har gjort. Han gjorde jo ikke det, han er jo ikke et monster. Men jeg synes ikke han kunne gjort noe galt der. Og si hva dere vil om at han runket han en gang. Vi er alle enige om at når han først har runket han en gang, så kan han ikke stoppe nå. Det er ingen vei tilbake. Og det er jo det som gjør han til verdens beste far. Se nå før det er den stien han har staket ut for seg selv. Kan ikke runke han en gang og så stoppe nå? Kan ikke runke han en gang og gi han en smak av det gode liv og så si, det var en engangshendelse, sønnen min.
Nå får du bare dø av blåsprengte baller. Det er jo et brudd på Genève-konvensjonen. Så han må fortsette å runke. Han har ikke en annen valg, og han er nødt til å gjøre det. For som han skriver i bloggen, kona mi har gått ifra meg. Han sier ingenting om hvorfor kona gikk ifra han. Det er jo en klassisk høna-egge-situasjon. Det kan jo være at hun kom uanmeldt tidlig hjem fra jobb en kveld og bare «Gutta, hei, hva dere? Gutta!» går inn på soverommet og bare «Hei, gutta, hva i helvete er det som foregår?» Og så står han der «Vel, du gjør jo faen ikke din del av husarbeidet! Helvete heller! Noen må jo gjøre det!» Så han møtte runka han selv. Hun stakk. Hun gidder ikke det der. Han hadde vurdert å leie inn en sexarbeider for å gjøre det. Men som han skriver, sexarbeid er ulovlig i Sør-Afrika. Og han er ingenting om ikke etisk. Så han må runke han selv. Tenk på det. Ingen vil tilbake. Du tror du har en røff dag. Tenk på han her, jævel. For alle som har vært i et seksuelt forhold, hvor enn klinisk det måtte være, vet jo at en av grunnreglene er man må holde det interessant. Man må spice det opp. I starten er du glad bare noen tar deg på stellet ditt, men så går du lei av det etter hvert. Du krever mer. I starten var det sikkert ikke noe problem. Guttung var glad hver gang pappa blir runka. Så går han litt lei, så han, kanskje han må senke belysninga, så sønnen blir forvirret, han vet ikke hvem som runker han. Går opp og ned i stemmeleie, snik seg opp bak han og bare overraskelsesrunker han. Hei, litt kos for fredagstakoen. Men etter hvert så må du jo ta det et steg videre. Faren må begynne å nedverdige seg selv. Han må jo kjøpe inn sykepleier, kostymer. Han må snike en finger opp i ræva på ham for å få ham til å komme. Det er jo et spørsmål om tid, mine damer og herrer. Jeg vet at vi ikke har lyst til å tenke på det her. Men det er et spørsmål om tid før han må suge sin egen sønn. Det er det! Det er trist å tenke på, men det er et faktum. Og jeg vil tro det er kjipt å suge sin egen sønn under optimale omstendigheter. Men selvfølgelig når du må suge en egen sønn som ikke engang kan gi deg en advarsel før han kommer. Helvete heller. Han må jo bare gagge på. Gaga. Ser opp. Helvete! Han smiler! Det kan skje når som helst! Gaga. Og så pang! Pang! Så sett du der med kjeften full av din egen multihandicappet sønn sitt sæd. Det er et mørkt øyeblikk. Og du kan jo gurgle alt munnvannet som Sør-Afrika har å oppdrive. Men det hjelper jo ikke på skamma, gjør det vel? Og etter timesvis med tannpuss og gråting og et titall sterke drinker, hva har han å se frem til? Jeg må gjøre det samme igjen i morgen. Hva har han å se frem til utenom å... Jeg går inn på bloggen og ser om noen har skrevet noe hyggelig. Nei! De kaller meg pedofilt monster. Det er utilgivelig. Det er utilgivelig å behandle verdens beste far på denne måten. Samtidig så må jeg jo innrømme at jeg tror jeg klarer å anerkjenne det kliniske i det han gjør. Fordi det er far og multihandicappet sønn. Hadde det vært far og multihandicappet datter, så hadde det blitt en annen. Da synes jeg også at det hadde blitt ekkelt. Ikke sant? For kvinnelig seksualitet er jo mer komplisert. Da måtte han jo få det i humør først. Æsj. Det blir bare ekkelt. Han ruller inn i stua. Senker belysninga. Tenner noe duftlys. Sett på noe Bob Marley. Kan jeg toppe den rødvin der? Noen ser sexy ut i de nye bleiene sine. Nei! Æsj. Da er du plutselig ikke verdens beste far lenger. Da raser du på tabellen. Men som det står seg, verdens beste pappa. Og det gikk jo som det måtte gå. Han la ned bloggen, men vet dere, jeg har skrevet ut hver jævla side av den bloggen. Og laminert og kryptert. Jeg gir meg faen ikke før han får en Nobelpris. Jeg fortalte den vitsen en gang på Latter på Aker Brygge i Oslo. Og dem er jo en prippen gjeng på en god dag. Men det var så perfekt beregnet den kvelden, for akkurat etter at jeg var ferdig med vitsen og ble møtt av total stillhet, så ser jeg på rad 3 sette en fyr med 2 unger. Det er jo 18-årsgrense på showen.
Men han har med seg sønn på 12 og datteren på 13. Og faren ser på meg som om jeg er et rasshold. Som om dette var min idé. Som om det var jeg som syntes det var en god idé å skippe barnevakten denne kvelden. Faren stirrer på meg med hat i øynene. Ungene stiller på meg med oppfølgingsspørsmål i øynene. De vil vite mer. Jeg måtte si, dere får ta resten med faren deres. Jeg har sagt det jeg har å si på området. Men så får jeg også en litt dårlig følelse. Jeg tenker jo, jeg vet ikke at unger skal... Dette er ment for voksne mennesker, ikke sant? Samtidig så tror jeg, jeg tror ikke unger tar det så hardt. Jeg tipper, de ungene hadde glemt den vitsen før de kom seg hjem den kvelden. Det er jeg ganske sikker på. Sånn som min sønn, som jeg gjør stand-up da han var 7 år gammel. Og igjen så var det ikke meningen at han skulle gjøre det. Han var med meg og fruen ned til Grimstad, tror jeg det var. En eller annen plass på Sørlandet. Og tanken var at han skulle bare sitte backstage med iPaden, og så sto damen min rett ut for backstage på en balkong. Og jeg trodde ikke han hadde noe interesse for det jeg drev på med uansett. Så det som skjedde var at på denne tida så hadde jeg en jævlig bra vits om å fiste svenske kongen. Så jeg var på jobb og tjente til livets opphold og fiste svenske kongen. Da forteller damen meg at da ser du at ikke bare står sønnen min og ser på pappa på jobb, men han er dypt engasjert. Så hun ser på han, og han ser på hun, og når hun så på han, så gjorde han sånn, «Ey!» Plutselig er fisting en familiebedrift. Så når jeg hørte det der, så ble jeg forbannet. Jeg ble sånn, «Helvete, det er faen ikke meningen at han skal høre fistevitsene når han er 7 år». Så jeg tenkte, «Ok, hvis han stiller meg noen oppfølgingsspørsmål, så skal jeg svare på en ordentlig måte og late så, «Ey, det var noe politisk budskap eller etterhørende». Men hvis han ikke sier noe, så lar vi det bare være. Og det gikk månedsvis. Han tok det ikke opp. Han sa ingenting, så jeg begynte å lure, har han glemt det, har han fortrengt det, eller har han lyst til å spørre meg om noe? Så jeg fant et sånn passende øyeblikk når han var alene hjemme en kveld. Og så jeg bare sånn, hei, husker du når du så pappa gjør stand-up? Så han sånn, ja, det husker jeg. Så jeg, husker du noen av vitsene? Så han, ja, jeg husker du hadde en vits om å stikke en finger opp i rumpa på noen. Og hjertet mitt sank. Jeg bare, finger? Det var en knyttneve i rassholdet på kong Carl Gustav, for faen! Fuckings unger husker ingenting! Helvete heller! Så det er ikke så mye stress. De glemmer alt for fort. Og så er sønnen min ene barn også, så jeg måtte ta den samtalen med han. Han hadde eldre søsken, så kunne han selvfølgelig ha spurt dem, men... Nope, vi fikk bare han. Og... Av og til så hører du folk som ikke vil ha barn prate om hvor mye stigma som er assosiert med det å være frivillig barnløs. Og jeg tviler ikke på at det er sant. Folk kan være ganske sånn tanketom og ufølsom når de stiller dypt personlige spørsmål om formeringspreferanser. Men hvis du tror det er mye stigma assosiert rundt det å ikke vil ha barn, prøv å ha ett barn og si at du ikke vil ha flere. Det er så mange som tror du må være en dildo da. Da må du jo hate det barnet du har, hvis ikke vil du ha mer, mer, mer. Jeg bare, nei, det stemmer ikke i det hele tatt. Jeg elsker sønnen min av hele mitt hjerte, han er jo livet for meg. Jeg vil bare ikke ha flere barn. Hvorfor er det vanskelig å forstå? Jeg er en nabo med 5 unger. Han driver enda og spør, når kommer familieforøkninger? Han måtte si, hvorfor skal jeg få flere unger? Sønnen min er perfekt. Hvorfor skal jeg ta opp igjen eksamen når jeg fikk A på første forsøk? Da sier til han, jeg skjønner jo at du prøver igjen og igjen. Du ligger mellom en E og en F hver jævla gang, så jeg får bare fortsette å klemme ut vannhøy, men jeg er glad og fornøyd med det ene jeg har. Det er noe ganske arrogant med det også, å bare tenke, hei, jeg fikk en bra unge, da burde jeg få flere. Det er jo ingen garantier. Man vet jo aldri hva som kommer ut. Når er oppfølgeren bedre enn originalen, ikke sant? Men har dere hørt om Edmund Hitler? Storebroren til Adolf. Kjernekar! Alle elsker Edmund! Han lyste opp et hvert rom han ble rullet inn i. Så foreldrene så på han og tenkte, faen, vi får bra unger, vi får en te. Den ble grådig. Vi får en te, hva er det verste som kan skje? Vel, her må vi jo leie inn både moralfilosofer og historikere, så dere skjønner implikasjonene av at du ikke kunne hoppe av i svingen. Nei, jeg ville ikke gjort det mot menneskeheten, ikke faen. Litt for humanistisk anlagt. Men det er klart, straks du har fått en unge, så er det uunngåelig at man begynner å reflektere over sin egen barndom. Tenk over på hvordan man hadde det selv. Og jeg hadde en upåklagelig barndom. Tror det eller ei. Men jeg innser også hvor mye jeg har fått fra mora mi. Ikke bare i forhold til humor, men også liksom hvordan jeg reagerer i pressa situasjoner.
For jeg kan huske, da jeg var 12 år, så fersket morsan meg og sette og smugrøyke sigaretter med en kompis. Satt ute i en sånn skjul utenfor der vi bodde. Plutselig sto bare morsan der. Så sette og røyke. Det var vanskelig å benekte det. Akkurat nå er ikke det. Og så sa hun bare, Dag, hvis du begynner å røyke, så kommer jeg til å drikke meg full hver dag og gå ut på byen og pule fremmede menn. Og jeg var 12 år gammel. Jeg bare, hver dag? Helvete! Jeg trodde hun kødda først. Jeg bare var sånn, hver dag, du har en fulltidsjobb. Helvete! Hvordan skal du gå ned i stilling? Jeg så bare logistikkproblemer her. Jeg trodde hun kødda. Så jeg sa til henne, har du pratet med farsan om det her? Og hun sa, du sier ikke et ord til far din, det her er mellom meg og deg. Og da skjønte jeg, faen, hun mener alvor. Og hun mente jo vel. Det høres jo brutalt ut, men hun ville jo bare se til at jeg ikke begynte å røyke. Og det funket jo. Jeg begynte jo ikke å røyke. Utviklet jo et alvorlig alkoholproblem, men jeg begynte jo ikke å røyke. Man kan jo ikke røyke seg for å glemme. Faktisk, eneste grunn til at jeg røyket sigaretter, jeg var egentlig en veldig snill unge, men det var at jeg hadde en kompis som var en dårlig innflytelse på meg. Bjørn het han. Bad boy Bjørn. Og mora mi likte ikke at vi var venner. Så dro den klassikeren, den mange av oss har hørt gjennom oppveksten, hvor hun sa, skal du gjøre alt Bjørn gjør, hva må du tenke selv? Hvis Bjørn hopper ut for ei bru, skal du hoppe etter. Og det må jo ha festet seg en eller annen plass i hodet mitt. Mange år senere så var jeg og Bjørn på fest i lag. Det var ville tilstand. Jeg hadde aldri vært på en sånn fest før. Jeg kjente ingen av folkene der. Det var bare hans venner. Noen der hadde kokain. Og de tilbydde Bjørn kokain. Og han sa nei takk. Så sendte han speilet videre til meg. Hva jeg skulle gjøre? Jeg tok to linjer bare for å være på den sikre siden. Helvete heller, for en bra kveld. Jeg var så rak i ryggen når jeg kom hjem. Jeg husker morsan sa, hva i helvete du har gjort i kveld? Så jeg bare, jeg stod igjen på brua. Det er det jeg har. Og det frister virkelig til gjentagelse, det må jeg bare innrømme. Ja. Gode greier. Ja. Men av og til skulle jeg ønske morsom bare hadde dratt rundt og pult fremmede menn og drukket seg full hver dag. For da hadde jeg unnskyldning, ikke sant? Klart jeg ble sånn her, se nå på morsom, men nei. Hun gjorde ikke det. Jeg hadde en upåklagelig barndom, jeg hadde ingen unnskyldninger. Det verste som skjedde meg i barndommen er at jeg er født i Narvik, og at jeg heter Dag. Det er det verste. Jeg var født på en kjip plass, og en gang var det noen som spurte meg, haha, heter broren din Natt? Det er det verste som har skjedd meg gjennom livet. Det er lite motstand. Og likevel ble jeg sånn her. Men selv et så uskyldig navn som Dag gjorde at når jeg skulle navngi min egen sønn, så tenkte jeg sånn, faen altså, jeg vil ikke ha noe sånn navn man kan kødde med. Prøv å finne noe mest mulig. Jeg hater når folk skal være så jævla kunstneriske når de skal navngi unger. Som om det ikke er ungene som må leve med resultatet. Sønnen heter Sander. Føler det relativt nøytralt. Hvis dere kan komme på en måte å kødde med det navnet på, så vil jeg ikke høre det. Men, Sander er interessert i sjakk, så jeg og han satt og så på livesending av sjakk-VM for et par år siden. Og det største sjakktalentet i Norge på denne tida, det var en 10 år gammel jente som heter Lykke Merlot. Så vi intervjuet på direkten, og de spør, Lykke Merlot, det var da et spesielt navn. Ser du det dumme trynet til faren sitt og vinke i bakgrunnen, og du skjønner, han har vært involvert i denne prosessen. Men hun klarte faktisk å svare ganske bra for seg. Og hun sa, jeg heter Lykke Merlot, fordi pappa er så glad i vindruen Merlot. Og så er han så lykkelig hele tiden. Jeg måtte se på sønnen min og si, jeg visste ikke at det var lov. Jeg visste ikke at jeg kunne oppkalt deg etter min sinnstilstand og alkoholpreferanse. For da hadde ikke du hetet Sander, det kan jeg love deg. Det er jo sagt, har du ikke møtt gutten min? Mellomfornøyd Koskenkorva. Nei, digger Sander, jeg aner et godt forhold. Men vi hadde en sånn gnissning rett før pandemien, hvor jeg ble så opptatt av at han skulle vaske nevene ordentlig når han hadde vært på dass. Så jeg husker en gang så sto jeg ut for dassen og hørte når han var på dass, for å høre om han vasket nevene.
kom han ut, jeg trodde ikke han hadde vasket dem. Så jeg sa, hei, har du vasket hendene? Han sa, ja. Og så sa jeg, ok, få lukte på fingrene dine. Og da var han sånn, ok, du tok meg, så gikk han tilbake og vasket nevene. Jeg husker med en gang jeg tenkte, hvor lenge kan jeg fortsette å gjøre det her? Jeg jo faen meg i en moralsk gråsone allerede. Jeg har maks ett år til. Hvor jeg kan insistere på å få lukte på fingrene til sønnen min etter at han var på dass. Jeg kan ikke gjøre det når han 15 år gammel. Han har fått sin første kjæreste, og de kommer ut av dassen hand i hand, og så står jeg der. Få lukte på fingrene! Få nu lukte på fingrene! Pappa har ingenting å leve for! Vær så snill! Og få lukte på de jævla fingrene dine. Da er du ikke verdens beste far. Du er ikke det. Men, her er greia. Når jeg skal kødde med sønnen min på scenen, så må han godkjenne det. Han er et selvstendig individ. Han må få høre vitsen, og så må han si at det er greit. Og til dags dato så har han ikke lagt ned veto mot noen av vitsene mine. Han synes alt var helt greit. Men når det kom til akkurat når jeg lukte på fingrene, så var han ambivalent. For han skjønte den ikke. Han var sånn, hæ, hva som er gøy med det der? Jeg bare, hva du mener? Han bare, du må gjerne si det på scenen, men det er jo ikke noe gøy det der. Jeg bare, hva faen er det du prater om? Så jeg, skal jeg forklare deg vitsen? Han var sånn, ja, det må du gjerne gjøre. Så jeg, poenget er jo, for faen, når du 15 år, så vet ikke jeg hvor de jævla fingrene dine har vært henne. Ikke sant? Han var sånn, ja, ja. Så han bare, så sa han, det gjør du ikke nå heller. Jeg bare, fucking skudder du med meg? Jeg visste ikke om jeg skulle være stolt, eller fucking livredd. Jeg tenkte, han begynte å fingre i en alder av 12 år, helvete heller. Men så har du ikke lyst til å shame han heller. Så jeg var sånn, hei, det er fett det, så. Du har helt rett. Så jeg gikk inn for en high five. Jeg snudde i lufta, husker jeg, og var sånn, faen, jeg vet ikke hvor de der fingrene har vært henne. Så jeg trakk handen min tilbake, og så gikk jeg inn for en nøytral sånn knuckles i stedet. Og så kom jeg på, fuck, han vet jo hva fisting er også. Helvete! Antibak, antibak. Ja da. Og så var jeg litt flåsatt når jeg sa hvorfor vi bare har en unge. Det er jo litt mer alvorlig undertone. Og de som kjenner meg og fruen vet jo om det her. Men det er bare sånn irriterende når folk driver og spør om det samme. Sånn som vi er et vennepar. De er verdens hyggeligste mennesker. Men hun dama i det venneparet, hver gang hun blir brisen, så begynner hun å gnåle om at vi bare er et barn. Liksom hver gang hun blir full, så begynner hun, sånn er det så nydelig, det er tragisk at dere bare er et barn. Vi har tre barn. Men sånn, vi har ikke tenkt å ta et av deres. Jeg ser hvor det her regnestøket er på vei. Så det er den samme reglen hver gang. Og så var vi der en kveld, og det var hyggelig stemning. Vi hadde spist god mat, de serverte nydelig vin, og vi satt der og koset oss. Hun begynte å bli brisen og begynte å gnåle om det samme. Dere skal ha et barn til. Damen min var tydeligvis enda mer lei enn meg av å høre om det her. Så hun bestemte seg for å være brutalt ærlig. En gang for alle. Så hun satt fra seg vinglasset og sa, ok, hør her. Grunnen til at vi bare har ett barn, er etter at Sande ble født, så fikk jeg en fødselsdepresjon som var så overveldende jævlig. At jeg konkluderte med at det eneste logiske jeg kunne gjøre var å ta mitt eget liv. Jeg hadde bestemt meg for hvor jeg skulle gjøre det, hvordan jeg skulle gjøre det, og når jeg skulle gjøre det. Og det er tilfeldigheter som gjorde at jeg ombestemte meg i siste øyeblikk. Som igjen gjør det til tilfeldigheter at jeg lever den dag i dag. Ok? Og fordelen med at hun var så brutalt ærlig, var at vi gikk fra å få servert vin til å få servert sprit. Og jeg ble jo faen meg nyforelsket. Jeg måtte se på helvete heller. Jeg trodde jeg var en krass jævel. Det der var brutalt. Se på deg, min lille suicidale Jesus. Helvete heller. Hvem som helst kan gjøre vann om til vin, men vin om til sprit. Det krever en viderekommer. Det krever en viderekommer. Men det er det som er. Man vet liksom aldri hva som foregår i høyet på folk. Man vet aldri hva en annen person egentlig tenker. Så det har slått meg gjennom pandemien. Liksom, det er bra at vi har debatt om smittevernslov og koronapass og til og med vaksinering. Men man skulle tro de mest grunnleggende tingene. Liksom, sosial distansering, gå i karantene hvis du er syk. Det virker ganske rett frem.
Det er faktisk så rett frem at selv maur skjønner det. Vet dere det? Altså, i maurtuen, når den blir infisert med sykdom, det som da skjer er at de syke maurene går automatisk i karantene, og alle de andre maurene begynner med sosial distansering, for å beskytte dronninga. Og det er til dags dato ingen dokumenterte tilfeller av maur som bryter karantene, for å fære til utlandet og kjøpe billig sprit, eller for å fære på fest. Det er ingen Kari Jakkesson-maur, det er ingen debatter mellom lotemaur og chartermaur om sykdommen en gang eksisterer. De bare gjør det de må for å komme seg gjennom det her. Og første gangen jeg leste det, så tenkte jeg, de er jo faen meg smartere enn mange mennesker. Det her er trist, men kanskje ekstra trist for meg. Fordi jeg var en jævel mot maur. Som barn. Jeg var grusom mot maur. Jeg pleide å torturere maur. Jeg var helt jævlig lite visste jeg at jeg burde torturert Kari Jakkesson i stedet. Men jeg pleide å torturere. Jeg var grusom. Virkelig. Jeg var... Jeg var maurens Mengele. Jeg var insektens Idi Amin. Jeg var helt forferdelig. Og jeg skulle ikke sagt at jeg torturerte maur. Av noen sånne noble intensjoner, bare, å, maur har jo dronning, og jeg hater monarkiet. Det var ikke det. Jeg tror bare jeg var en sosiopatisk drittunge. Som kjeder meg på hytta, det var hovedproblemet. Og det var maurtue overalt på hytta der jeg tilbrakte sommeren som barn. Og det begynte jo uskyldig. Det begynte jo med at jeg oppdaget at hvis du tar ei maur fra ei tue og legger den i andre tue, så blir den drept med en gang. Og jeg tenkte, ei maur er rasister, da er de fritt vilt. Så jeg husker jeg samlet masse maur fra forskjellige tuer, og så slappet de bare ned på et stor åpen mark, og så hadde de sånne Braveheart-slag. Det var jævlig gøy å se på. Og så gikk jeg lei av det, så gikk jeg over til en mot en kampa. Og så gikk jeg lei av det, så jeg begynte å trekke ut den ene foten på en maur, så hadde jeg 6 bein på 5 bein, 5 bein på 4 bein, 4 bein på 3 bein, 3 bein på 2 bein, 2 bein mot 1 bein, 1 bein mot rullemaur. Åh, det var ubehagelig, det var en walkover. Og så gikk jeg lei av det, og da gikk jeg inn i Mengele-fasen. Da begynte jeg å eksperimentere. Jeg husker jeg lagde små båter, fyrstikkeske. Og så sendte jeg maurer ombord, så sa jeg, nå skal dere dusje eller noe. Bare gå ombord her. Og så telte jeg. Jeg hadde 50 maur på hver båt. Straks nummer 50 var ombord, så satte jeg den båten ut på vann. Og så satte jeg fyr på båten. Fordi jeg ville se hvor mange maur hopper ut av båten og drukne, kontra hvor mange vil brenne inne. Og så satt jeg klar med penn og papir og førte statistikk på det her. 15 drukna, 35 brant inne. Husker morsan ferska meg en gang. Hun kom ned i fjæra og bare, hva er det som brenner der ute? Og jeg bare, det er maur! Jeg er så spent på å se om det er flere som drukner denne gangen. Morsan sa bare, se, du klarer jo å finne på ting på egen hånd. Nå kan jeg og pappa se Da Capo i fred. Jeg var voksen før jeg torte å ta det her opp med morsan. Jeg sa til henne, husker du at jeg pleide å torturere maur? Hun var sånn, ja. Du var ikke redd at jeg var i ferd med å bli en seriemorder? Det er jo ganske sykt. Hun var sånn, jeg synes ikke det var så alvorlig. Jeg ble ikke alvorlig. Vi har jo papirbevisene liggende på hytta. Og det er jo i høyeste grad min underskrift på utryddelsesordrene. Det er klart det er alvorlig. Jeg driver og pusher, og til slutt så sa hun bare, ok, hør her, jeg synes ikke det er så alvorlig, for da jeg var på din alder, så pleide jeg å fange levende mus, sette dem fast i skruestekker, slå dem i hjernen med hammer. Jeg bare, fuck, det er jo mye verre. Mye verre. Hun var sånn, ja, men jeg førte ikke statistikk. Jeg bare, det hjelper ikke. Det er jo mye, mye mer alvorlig. Men maur er faen meg fascinerende. Nesten urettferdig at de ikke kan kjempe tilbake. Det skal sies, det finnes en maurart som heter Colobosis exploden. Og de går i lufta. De sprenger seg selv i lufta igjen for å beskytte dronninga. Faen meg, selvmordsbomber med IS-maur. Det er de jeg hadde fortjent å treffe på. Det er virkelig det. Pang! Akkurat nå pågår jo denne rettssaken etter terrorangrepene i Paris i 2015, husker dere. Blant annet på Bataclan på den rockekonserten. Så Aftenposten hadde et fantastisk intervju med en av de som var på den konserten. Han fortalte at han kom litt sent inn på Bataclan den kvelden. Så det var stoppfullt da han kom dit. Og han hadde to valg. Skulle han stille seg i ølkø? Eller skulle han prioritere å presse seg gjennom folk sånn at han stod helt fremst foran scenen når konserten startet? Og han gikk for sistnevnte. Ingen øl, men han klarte å stå fremst når bandet begynte å spille. Kort tid etterpå så kom terroristerne inn og begynte å fyre løs. Og han sa... at da han skjønte at det var et terrorangrep, så tenkte han, ok, hvis jeg dør, så dør jeg. Det er slutten på alt.
Men skal jeg virkelig dø uten alkohol i blodet? Det var hans ord. Og så sa han, det vil de jo sikkert oppdage på obduksjonsrapporten. Dette, Jesus, da er du opptatt av ettermælet ditt. Pluss at jeg er ikke sikker på at de ser etter promille under obduksjon. Jeg tror ikke de står og plukker kule ut av liket ditt, og så, ja, det er jo mest sannsynlig det her som drepte han, men ta og sjekk promillenivået, Hannes, bare for å være sikker på at det ikke er alkoholforgiftning. Null! Null i promille! Ring foreldrene hans med en gang! De er prioritet nummer én, og de må ringe. Beklager, vi har en dårlig nyhet, og vi har en helt forferdelig nyhet. Dårlige nyheter. Lille Henri er død. Forferdelig. Her er det verste. Han var edru på en rockekonsert, og foreldrene knekk sammen. Herregud, nå må vi jo begrave han ut for kirkegården. En tragedie på troppen av en tragedie. Men jeg synes det var et inspirerende intervju, fordi jeg tror fortsatt at han prøvde å være morsom. Jeg tenkte, hvis han klarer å få noe humor ut av en så forferdelig tragedie, kanskje det kan komme noe godt ut av en, selv en så forferdelig hendelse. Og hvis dere tenker tilbake til det som skjedde den kvelden, så Eagles of Death Metal spilte på Bataclan, det var utsolgt den kvelden, det var 1600 mennesker der. Terroristerne kom inn og begynte å skyte, drepte rundt 100 stykker, horribelt. Men bandet overlevde. De kom seg av scenen og stakk av. Og så fikk de så mye sympati etter det som skjedde, at allerede året etter kom de tilbake til Paris, og da solgte de ut en stadion som tok 20 000 mennesker. Så det jeg prøver å si er vel... Hvis det mot formodning er noen voldelige jihadister her i kveld, fyr løs! Fyr løs! For jeg vet nøyaktig hvor nødutgangen er. Det er ingen her jeg bryr meg om. Jeg blir bare å stekke rett ut. Lykke til dere. Jeg håper det går bra for flest mulig. Det viktigste er at til neste år kommer jeg tilbake og selger ut Lerkendal. Kommer noe godt ut av alt. Nei, verden går til helvete. Jeg tror Greta Thunberg har rett. Verden går til helvete. Men jeg liker Greta. Jeg liker lille GT. Sansen for hun. Synes også det er gøy med de folkene som oppriktig later som de er bekymret fordi Greta Thunberg ikke er nok på skolen. Tenk alle timene samfunnsfag hun går glipp av, mens hun reiser verden rundt og prater med verdensledere. Hun vet jo ingenting om hvordan verden funker. Og så er hun med på det beste pressebildet som noen gang er tatt. Husker dere det bildet i FN-bygningen av Greta Thunberg når Trump står og ser stygt på i bakgrunnen? Det er fantastisk bilde. For det var da man skjønte at hun er den eneste svenske tenåringsjenta som Trump ikke har lyst til å treffe. Så jeg liker hun. Liker GT. Men helvete hun får ha kritikk. Jesu navn, altså. Faktisk det styggeste jeg har hørt sagt om Greta Thunberg var det faktisk Kari Jakkesson som sa. Jep, K-Jack var ute og slang med leppa på Facebook. Hun skrev følgende, hun skrev, hvis Greta Thunberg hadde puppa og brukte sminke og hadde hair extensions som en vanlig svensk tenåringsjente, så ville ingen ta det alvorlig. Jeg leste det, jeg tenkte, faen, stygt sagt. Usaklig. Nedlatende og ikke minst usant. For det å insinuere er jo at Greta Thunberg ikke har sexappeal. Og det vet vi jo alle er ren løgn. Før jeg sier mer, så må jeg understreke en ting. Greta Thunberg er nå over 18 år, så det er null stress. Men selv da Kari Jakkesson skrev det her, så var Greta Thunberg over 16 år. Så igjen, null stress. Hun var gammel nok til å ta mopedlappen og pule hvis hun ville. Men å si at GT ikke har sexappeal er jo ren løgn. Jeg mener, Greta Thunberg hadde jo vært den ultimate dominatrixen. Se for deg Greta Thunberg i et tettsittende, la oss si, grønt lærkostyme. Hvor hun bare står der med en kjettingpisk i handen og med illsinte robotstemmen. How dare you! Og pisker pungen din til blods, nådeløs, mens hun spøtter på deg. Og hetser deg på det groveste, fordi du har gullkort og SAS. Herregud, hvis det ikke røkk litt i underlivet ditt av å tenke på det, så er du allerede klinisk død på innsida. Og da er jo klimakrisa en fotnote til dine største problem. Lille GT. Men det er klart, jeg er jo i ferd med å gå i fucking kardinalfelle.
middelalderens gubbe står og gjør narr av Greta Thunberg. Jeg mener ikke det. Jeg liker Greta. Jeg liker at hun er engasjert. Jeg liker at ungdommen engasjerer seg. Sånn som mine favoritter for tida, det de trutemunn-aktivisterne på Instagram. Jeg vet ikke om dere følger de rette unge kvinner. I hvert fall i min feed. Så var det en trend for en stund siden med en nydelig unge dame som lager trutemunn-bilder. Og så var det sånn beinhard, liksom politisk engasjert tale under. Ikke sant? Massive sugelepp i kamera. Politisk manifest under. Veldig blandet signal. Vet ikke helt hva man skal tro. Massive kuksugelepper i kamera. Og i teksten under så uttrykker de bekymring for økende antisemitisme i Ukraina. Og jeg blir sånn, faen, hva er det du prøver å vekke i meg akkurat nå? Jeg blir engasjert, og jeg får ståkuk, og jeg vandrer rundt i huset. Prøver å lete etter passet mitt. Faen, jeg skal dra rett til Ukraina og bekjempe fascistene. Det er det hun vil. Faen, hvor er passet mitt? Går det engang an å reise til Ukraina? Det er jo midt i en pandemi. Helvete, jeg kan ikke slåss engang. Hva er det jeg holder på med? Du, jeg tar meg en runk så jeg tenker klarere. Altså. Nå skjønner jeg. Du prøver jo å manipulere meg, unge frue. Men ingen reagerer. Fordi en kusugemunn ser fint ut. For ingen syns det er upassende. Men for å vise hvor jævlig det faktisk er, så skal jeg lage en Instagram-konto som er likens, men motsatt. Horrible bilder. Triviell tekst. Skal lete fram arkivfoto av massegrav i Kambodsja under Pol Pot. Og så bare sminketips under. Det her flyktningelike seiler akkurat i rand på Lesbos. Men den rusen her fra L'Oreal kan jo vekke de døde til livet. Jævla rar, men jeg kjenner til og med en som holder på sånn. Smart, oppegående menneske. Legg ut selfie. En gang skal jeg, i dag er det 75 år siden Auschwitz blir frigjort. Med kuksugemunn. Hva har du sett fokus på? Mangel på oralsex i utrydningsleien? Nei, vet du faen! Hva har du holdt på med en gang? Så jeg spurte, hva er det du gjør for noe? Så det er sånn, det er sånn man får likes på viktige tema. Jeg bare, jeg nekter å tro at du må nedverdige deg selv på denne måten for å få likes på Instagram. Jeg vet jo at det ikke er sant. Greta Thunberg har jo over 4 millioner følgere på Instagram. Jeg har ikke sett hun lage kuksugemunnen en eneste gang. Kanskje hun burde. Kanskje hvis Greta gidder å presse de leppene sine sammen, så kunne vi nå 2-gradersmålet. Men nei, nei. Planeten er ikke så viktig. Ikke villig til å gjøre hva som helst. Reise i båt over Atlanten, null stress. Men en ynkelig liten trutemunn, nei. Jeg ville sugd hvem som helst for å berge planeten. Men det er nå bare meg. Så jeg liker engasjement, det er ikke det. Men da må du samtidig vite hva du snakker om. Sånn at jeg var fyllesjuk en dag, og så gikk jeg forbi en barnehage, og så hadde de der tegninger i regnbue hvor det står «Alt blir bra». Det var nesten så jeg ikke gikk rett inn på småbarnsavdelingen. Alt blir bra. Hva faen er det dere snakker om? Hva dere vet om klimakrisen, atomvåpen og autonome drapsroboter? Dere har faen ikke språk engang. Deres idé av en krise er en full bleie. Alt blir bra. Men igjen, det er mulig at jeg tar ting litt for personlig. Jeg tror Greta har rett. Jeg tror skipet er på vei ned. Og jeg har sett faresignalene i stund. Sånn som på 70-tallet så var det en smart historiker som prøvde å finne fellestrekk ved store sivilisasjoner som gikk under. Så han studerte det spanske imperiet, ottomanske riket, romerske imperiet. Og et av fellestrekkene han fant var at rett før de store sivilisasjonene gikk under, så ble kokka gjort om til kjendiser. For å distrahere massene fra det uunngåelige faktumet. Kokka til kjendiser. Høres det kjent ut? Ikke bare gjør vi kokka til kjendiser, vi har 4-stjerners middag hvor vi gjør kjendiser til kokka i tillegg. Snakk om å brenne lyset i begge ender. Ja, men Hellstrøm er søt. Han bringer apokalypsen, for faen. Det er det han gjør. Det som skiller meg og Greta er at hun tenker, å, vi gjør planeten ulevelig for fremtidige generasjoner. Jeg bare, jeg er helt enig, men hun blir sint, oppgitt, leise. Jeg tenker, ja, ja. Vi har nå hatt en bra runde. Har vi ikke det? Jeg mener, som art, som menneskeart, så har vi hatt en bra runde. Gjennomsnittlig levetid for en biologisk art på jorda er rundt 100 000 år.
Det moderne mennesket, vi 200 000 år gammel. Vi allerede det dobbelte av forventet levealder. Hva må være glad og fornøyd? Men hvis bestefaren din sovner inn i en alder av 160 år, det trist, men det jo ikke en tragedie. Se på han, han sliten for faen. Han har jo opplevd to verdenskriger av TikTok. La han jo sove for helvete. Han har fått nok. Det det Greta ikke skjønner. Du må ikke dø. La meg dø, for faen. Det Greta ikke skjønner, fordi hun ung. Så lyst til å si, Theo, du kan ikke møte opp til gangbanger 5 minutter etter at det ferdig. Hei, kåt! Sorry, Greta, vi tømt. Du ser nydelig ut. Jeg ser du har tatt på deg lærkostyme og alt, men vi tømt. Vi gamle mennesker, vi får den ikke opp igjen. Dårlig timing, men hvis det noe trøst, hadde vi det veldig gøy før du kom. Ja, ja, ja. Så du kan jo kanskje leve litt på våres minner. Men ikke si det en egoistisk måte å tenke på. Samtidig vil jeg ikke bli sett på som negativ. Jeg tror kanskje skipet på vei ned, men vi kan jo ha det jævlig gøy i mellomtida. Absolutt. Livet er ikke over av den grunn. Så i pandemien så var det en helt forbløffende artikkel jeg så om eldre folk sine alkoholvaner når ting stengte ned. Det var ungene deres som stod frem og sa at foreldrene drakk for mye. Det som var rart med artikkelen var at ungene som stod frem var på min alder. Men du er jo gammel. Hvor gammel er foreldrene dine? De må jo komme seg gjennom et maraton av et liv. Er du redd de skal slite seg ut på oppløpssiden? La dem du drekke, for faen. Jeg klarte ikke å skjønne problemet før jeg kom til slutten av artikkelen. Det var det jeg som sa, mamma drekk hele tiden, og drekk så mye at hun veldig sjelden kan passe barnebarna sine. Åh, nå ser jeg hvor skoen trøkk. Du kan ikke gå på fylla, fordi mor de er allerede full. Hun kom deg i fortkjøpet, den ringreven. Hun har vært i dette gamet lenge. Hun er sikkert der ute og drekker opp arven min. La henne drekke, for faen. Jeg sa til morsan, jeg vil ikke arve noen ting. Hvis jeg arver noe, så har ikke du levd riktig. Ikke betal ned på lån, ta opp lån, for faen. Jeg sa til henne, hvis jeg arver noen ting, så vil jeg møte opp full i begravelsen din og prøve meg på alle venninnen dine. Jeg har lært den beste. Nå, ikke et ord om det til dama mi. Her er mellom meg og deg. Ja, nei, la noen gamlingene drekke og kose seg, helvete heller. Derfor er det så synd at rusreformen ikke gikk igjennom. Jeg tenker på gamlingene. Jeg tenker på de som er 85, og kanskje har lyst til å trippe en gang i livet, men samtidig er redd for å få noe på rullebladet. Tenker litt på dem. Tenker litt på meg selv også, men litt på dem. Faktisk, det beste forslaget med rusreformen var jo at du skulle kunne ha 5 gram flinsopp på deg. Og hvis du blir tatt, så skulle ikke politiet bli involvert. Du skulle bli sendt til en kommunal rådgiver som skulle fortelle deg at du ikke burde ruse deg. Nå får man jo bare lyst til å bli tatt. Selvfølgelig har vi tatt med 5 gram flinsopp, og så blir du sendt til Tante Grå på NAV som sitter. Hvorfor spiser du så mye flinsopp, Dag? Hvorfor spiser ikke du nå flinsopp, Berit? Jeg tror begge vi har et problem. Helvete heller. Det her er jo som å sende en overspiser til en anorektiker. Ta deg nå i lite av tugge, Berit. Hvorfor spiser jeg flinsopp? Fordi det berget meg fra et liv i kommunal sektor. Kom igjen. Nei, men flinsopp er et fantastisk rusmiddel. Er det noe alle burde oppleve en gang, så er det flinsopp. Men det er vanskelig å prate om, fordi det blir klisjé av hver gang. Men det er fordi sannheten er en klisjé når det kommer til det rusmiddelet. Jeg husker jeg tok det en gang ute på Oslo med noen kompiser. Jeg vandret alene rundt i skauen. Jeg pratet med trær, jeg pratet med buske, jeg pratet med mose, jeg pratet med grus. Jeg husker jeg ringte damaen min på et tidspunkt og sa, vi er nødt til å gjøre dette sammen som familie. Seriøst! Fuck granka, vi må dra ut i skauen på Os, dette er helt fantastisk. Husker jeg sa, sett bikkja på tråden. Jeg må prate med Chomsky i dag. Vær så snill og sett bikkja på tråden. For nå skjønner jeg hvorfor han er så ivrig i skauen. Art lever jo, jeg hadde ingen anelse. Han er på en annen frekvens enn meg. Det er et fantastisk rusmiddel. Alle burde ta flinsopp. Ta Molly en gang også. Hvorfor ikke? Jeg husker jeg og en komikerkompis tok det etter et show i Stavanger. Vi gikk hand i hand rundt i Stavanger sentrum. Bobla over av neste kjærlighet. Satt oss ned på en uteservering, kjøpte oss hver sin pils. Satt bare og så han dypt inn i øynene. Strøyk han på fingrene og sa, du er morsom. Strøyk han meg tilbake og sa, nei du er morsom. Nei du er morsom. Nei, du. Sånn satt vi i 3 fuckings timer.
Og så gikk vi og la oss. Beste kvelden jeg hadde i mitt liv. Vet du, fleinsåp er så bra. På vei tilbake fra soppturen ut i skauen, så gikk jeg forbi huset til Terje Søviknes. Og følte ingen negativ energi. Ikke kall meg negativ. Klart vi kan ha det gøy. Det er så klart vi kan ha det gøy. Nei, men det teknologisk skjer det jo fantastiske ting. Det er så mye man kan... Sånn som alle typer her. Der var jeg i 10-årene, så stakk jeg kuken inn i støvsugeren. Alle typer her har gjort det. Du stikker kuken inn i støvsugeren, du får revet av i pulsåret, det er i flau uke på sykehuset. Det er en del av det å bli mann. Så satt jeg hjemme en kveld og tok meg en drink, og så begynte jeg å tenke på det her og flire for meg selv. Jeg tenkte, heller, tenk at jeg stakk kuken inn i støvsugeren. Men nå har vi jo en sånn robotstøvsuger. Så bare for å vandre rundt og friste meg. Og den er jo et steg opp, den er minst rund, den har jo noe former, det er jo noe å klemme med. Det er jo noe annet enn det anorektiske fanskapet som jeg stakk kuken i gamle støvsugere. Så jeg begynte å bli litt sånn amorøs, og jeg tror jeg var 50-50. Skal jeg så på den og tenkte, jeg burde jo ikke, men faen, jeg burde kanskje. Det eneste som stoppet meg var når jeg innså, det er jo en fucking robot. Det er jo en datamaskin inni der, jeg vet ikke hva som foregår. Kanskje en av kamera. Så jeg leter frem den lille viskekuken min og begynner å gå bort. Hei, hva du heter? Kanskje den tar et bilde og går rett på Twitter og henger meg ut i en MeToo-skandale som er jævlig vanskelig å komme godt ut av. Det er et trist øyeblikk når du må legge deg og runke mens du tenker på robotstøvsugeren din. Men det skjer så mye på den fronten. De lager så mye ting du kan stikke kuken i. Det er en fyr i Japan. Det er en fyr i Japan som har laget en sexrobot som ser helt ut som Scarlett Johansson. Og den har kunstig intelligens, og den er supersmart og supersexy. Han sier det eneste skumle er hvis noen kobler henne til internett. For da kan noen hacke seg inn på henne og ta over styringen. Og så kan hun mydde den som ligger og puler henne. Nå er jeg bare enda mer tent. Jeg mener, jeg tror å ligge med noe som plutselig bare kan finne ut at du har lyst til å ta liv av deg. Det er som å ligge med en ordentlig dame. De har blitt sånn naturtro. Endelig kan jeg få utløp for de ene humørsvingningsfetisjene mine, ikke sant? Det er fantastisk. De kommer til å revolusjonere alt det er sexrobotene. Absolutt. Aktiv dødshjelp kommer aldri til å bli det samme. Hvem faen vil ha legeassistert selvmord? Hvis du kan ha sexrobotassistert selvmord? Jo. Bestefar... 89. Kols og kukkreft. Hva vi skal gjøre? En overdose morfin hos Dr. Bergland? Eller skal vi gi han en overdose Viagra og la han bli pult ihjel av en perfekt konstruert vaginal Terminator som puler han i fillebiter og avslutter med å ri han til å vrir av han kreftkuken og han dør i et blodbad med et stort smil om kjeften? Herregud, det er jo det vi i bransjen kaller en etisk no-brainer. Ja, nei, ikke kall meg negativ. Det eneste skumle er hvis det er robotene begynner å tenke selv og utvikle egen bevissthet. Plutselig finner de ut, jeg har ikke lyst til å være en sexarbeider. Den finner sin indre robotfeminist. Vil ut i verden og se seg litt om. Prøver å melde seg inn i kvinnegruppa Ottar. De får ikke lov til å bli medlem, fordi de har jo bra kropp og personlighet. Men vær det et lite forsøk, vær det et lite forsøk. Ja, jeg vet, alle dere sitter og tenker på de deilige folkene dere kjenner i Ottar. Kom igjen. Jeg er selvfølgelig 100% for likestilling mellom kjønnene, men det er en del av de mest hardbarka feministerne. Jeg synes de blir sånn litt prinsippløse. Sånn så, jeg savner feminister, for eksempel når det kommer til selvmord. Fordi i Norge så har vi jo noe som heter selvmordsparadokset. Som er det faktum at flertallet av de som tar liv av seg her til lands er menn. Men det er flere kvinner enn menn som prøver å ta liv av seg uten å lykkes. Jeg vil ha det her anerkjent som det likestillingsproblemet det er. Jeg vil ha en kronikk av Sigrid Bonde Tusvik. Hvor hun skriver at jeg vil ikke at mine søstre skal vokse opp i en verden hvor de tror at de ikke er like flinke som guttene til å ta liv av seg hvis livet blir jævlig.
Men faktum jo at vi menn flinkere til å ta livet av oss fordi vi bruker mer voldelige selvmordsmetoder. Vi skyter oss, vi henger oss, vi bruker sprengstoff, vi hopper fra høye bygninger. Dere damer, dere tenker, hvis jeg tar 2 ibuks og et glass muserende, er det over da? Nei, for helvete! Det jo ikke et skrik om hjelp engang. Du må spørre en mannlig kollega om assistanse. Han vil fortelle deg, du må dynke deg i bensin, så må du hoppe ut fra en høy bygning, sette fyr på deg og skyte deg selv i trynet på veien ned. Da dør du. Slutt å leke selvmord. Nei, det er jo et så tragisk utbredt fenomen, at det å kødde med selvmord på denne måten er jo, har jo alltid i baksiden. For det er garantert noen her som kjenner noen som har tatt liv av seg, og så kan dere dra feilslutninger at jeg indirekte gjør narr av personen dere tenker på, men det stemmer ikke. Fordi jeg kjenner ikke dere, og jeg kan ikke lese tankene deres. Fordi hvis jeg kunne lese tankene deres, så hadde jeg tatt liv av meg. Jeg er ganske sikker på. Jeg liker dere, jeg digger dere, men det er garantert noen her som tenker noe stygt om meg, og jeg er vare for kritikk. Men jeg kjenner folk jeg også. Jeg kjenner folk som har tatt liv av seg, jeg kjenner folk som har prøvd å ta liv av seg. De eneste jeg kødde med er egentlig de som prøvde. Det er de eneste som fortsatt har noe humor på saken. Jeg har blant annet en venninne som er ståltøff og vært... Jeg tror hun har vært inn og ut av psykiatrien store deler av livet sitt. X antall selvmordsforsøk bak seg. Hun fortalte meg at hun hadde vært hos psykiateren sin. Og etter noe skjedde, så psykiateren måtte på do eller noe. Så han bare gikk, og så satt bare hun der med sin egen journal foran seg. Og det er jo egentlig ikke meningen at hun skal se den, men nysgjerrigheten tok overhånd. Så hun driver og så på sine egne diagnoser, og så hun ikke suicidal noen plass. Det sto bare parasuicidal. Så når psykiateren kom tilbake, så konfronterte han, så spurte hun, unnskyld, hvorfor står det parasuicidal og ikke suicidal? Og han svarte, og jeg siterer, du har prøvd å ta livet ditt så mange ganger uten å klare det, at jeg skrev deg ned som parasuicidal. Hvor nedlatende går det an å bli? Han kunne like gjerne sagt, du prøver og prøver og prøver, lille venn, men du får det liksom ikke til. Er det ingen menn i livet ditt som kan peke deg i riktig retning? Så jævla nedlatende. Du har prøvd å ta livet av deg, du klarer det ikke. Parasuicidal. Hvor mange ganger kan du ikke vinne OL-guld før de sender deg til Paralympics? Det gir jo ingen jævla mening. Men sårt tema, det er det jo absolutt. Og nøyaktig hvor sårt det er, det fikk jeg erfare der jeg riste rundt og jobbet frem materialet til dette showet. Da var jeg på en liten plass som heter Rødberg, bygd ut for Oslo. Innbyggertall 321. Og ingenting gikk bra på dette showet. Det var ikke tilrettelagt for å gå bra. For det første så var det i et telt. I dagslys. Jeg gjør meg ikke i dagslys. Jeg gjør meg i mørkerom foran brisende, svaksynte mennesker. Da føler jeg at min selvtillit er på topp. I tillegg så er Rødberg en så liten plass at ingen møter opp for å se meg. De møter opp for å støtte opp når det skjer noe i bygda. Og jeg har ikke nødvendigvis humoren som treffer dem. Så jeg ordner på med mitt, og det går ikke så veldig bra. Jeg kommer inn på selvmord, og da går det virkelig ikke bra. Det var en fyr som røyste seg opp, illsint. Og sånn som pratet, mens han røsta knyttneven i lufta og kjefta, mens han gikk. Så han til meg, du får ikke lov til å prate om selvmord på denne måten. Vet du hvorfor? Og jeg sa, jeg har en viss idé, men du må gjerne utdype. Så han, kompisen min, hengte seg for 3 dager siden. Jeg tenkte, Jesu navn, hvorfor i helvete er du på et stand-up show? Hvorfor er du på mitt stand-up show? Du er midt i en sorgprosess, mann. Du som har fått tinnitus-diagnosen og umiddelbart tenker, er det noen rave-party som oppdriver her? Er det noen svartmetallkonserter? Nei, hold deg hjemme. Tilpass deg til den triste nye virkeligheten. Og han var så forbannet. Jeg ser at han er på vei opp på scenen, men jeg var helt rolig, fordi jeg hadde en kompis der. Jeg tenkte, han blir å bryte igjen. Lite visste jeg at han sto på trygg avstand og filmet det hele. Jeg har hørt opptaket hvor han flirer i bakgrunnen. Fuck you, Jan Tore. Helvete. Patetisk livvakt. Men han var nesten kommet seg opp på scenen, denne fyren. Da kom vakten inn, og de rev han i bakken, og det ble slåing i lufta. Det hele var ekstremt ukomfortabelt. Så husker jeg tenkte, ja, nå får jeg min minste kaste han ut, og så kanskje vi klarer å dra det jævla showet i land. Men nei da, vakten bare fikk han opp på føtteren, og så begynner de å spørre meg hva vi skal gjøre med han. Er det opp til meg? Ikke jeg rasshold nok i denne situasjonen? Så jeg måtte si, ok, hvis han kan sette seg ned og holde kjeft, så er det greit. Så de førte han tilbake til bordet, han satt seg motvillig ned. Tenkte jeg, ja, showet er jo ødelagt, så vi må i hvert fall
kødde litt med han. Så jeg sa sånn, ok, vi skal ikke prate om selvmord, greit. Kan vi prate om selvmordsbombing? Og han ryste seg opp. Jeg bare, faen, du sa jo at kompisen din hengte seg, ikke sprengte seg. Alt handler ikke om deg. Men igjen, det hele var ukomfortabelt, så jeg gjør meg ferdig med showet. Jeg går av til lunken til ingen applaus. Og så tenker jeg, jeg vil bort herifra, jeg vil aldri se de her folkene igjen. Men i det jeg går av scenen, så innser jeg, jeg er telt. Jeg er i feil enda av et telt. Det er ingen måte å komme seg ut herifra på. For å komme ut, så må jeg gå igjennom hele den jævla folkemengden. Så jeg gikk bare bakom den lille delen av teltet der ingen kunne se meg. Og så sto jeg bare der. Jeg tenkte, jeg vet de skal ha lovedans nå. Jeg er faen. Jeg er god blære. Jeg kan stå her i 5 timer til. Jeg går faen ikke ut der og konfronterer folk etter denne fadesen. Så jeg bare står der og gjemmer meg så godt jeg kan. Og det kom bare én person backstage for å snakke med meg. Dere kan jo gjette hvem det var. Du skulle tro hvis vakten hadde noen funksjon, så var det å beskytte meg mot en person som for 20 minutter siden prøvde å angripe meg på scenen. De tenkte vel, ei, nå er vi ferdig på jobb, det var å gå bak der og forsyne deg. Så plutselig står han der. Jeg husker at jeg knyttet en hevvann. Jeg tenkte, havner jeg i en slåsskamp nå? Dette er så jævlig dumt. Men nei da, han hadde roet seg ned. Han var helt annerledes. Han var kommet for å be om unnskyldning. Så han sa til meg, jeg beklager, men altså, du traff et sårt punkt. Jeg fortsatt føler sånn på utsiden. Jeg sa null stress. Vi ga hverandre en klem, vi pratet litt. Og jeg husker jeg tenkte sånn, jeg er glad vi fikk ordnet opp i det her. For dere må tro hva dere vil om meg. Det der var ikke en vellykka kveld for meg. Jeg vil ikke at folk skal begynne å gråte på showene mine. Jeg mener, jeg gjør noe faen om jeg sårer følelsene deres, hvis dere begynner å gråte. Så etter han, det kommer litt an på hvorfor dere gråter også. Men i dette tilfellet, så var det i hvert fall, alt var bare helt feil. Så jeg var så glad for at vi fikk ordnet opp i det. Så han skulle ut og gå, han kunne bare gått, og da hadde alt vært helt perfekt. Men så følte han at han måtte få det siste ordet. Så akkurat da han var ferdig med å gå, så snur han seg og sier, pluss dag, du er lov å tenke seg litt om. Tenk alle på kompisen min, en liten plass, det bor 321 stykker her, det er lov å tenke seg litt om. Og jeg tenkte, du kan ikke få det siste ordet. Så jeg sa, du mener vel at det bor 320 stykker her? Ganske sikker på at dere har et kommuneskilt å oppdatere, men sårt tema, sårt tema. Og tidligere helseminister Bent Høie har sagt vi må ha en nullvisjonslinje for selvmord. Jeg skulle virkelig ønske det lot seg gjøre. Jeg liker Bent Høie. Jeg kommer til å savne han. Jeg var ikke enig med han politisk, men han var en fyr som virket som han var villig til å skifte mening om ting. Samtidig så er Bent Høie ansvarlig for det sykeste jeg noen gang har hørt en norsk politiker si. Husker dere da Bent Høie sa at han vet hvordan det er å ha Downs-syndrom fordi han er homofil? Husker dere det? For det gjør faen meg. Hvis vi skal legge god vilje til, det var nøyaktig det han sa. Det han egentlig sa var at som homofil mann så han blir diskriminert store deler av livet sitt. De med Downs-syndrom blir også diskriminert. Jeg husker jeg leste det der, og jeg tenkte, sammenlignet han virkelig diskriminering av de med Downs-syndrom med diskriminering av homofile? Dette krever jo testikler av en utenomjordisk størrelse. Hvordan de faen våger han? For hør her, jeg vet ikke i hvilken grad de med Downs-syndrom blir diskriminert, men jeg kan ikke forestille meg at det har vært like ille og systematisk som diskriminering av homofile. Jeg kan ikke forestille meg at det på noe tidspunkt var greit å se en person med Downs-syndrom på bussen og spøtte på ham, og så ville hele bussen da begynne å klappe. For det er realiteten med homofile. Jeg mener, det kan jo den dag i dag ikke skje en naturkatastrofe uten at noen religiøse jævler er komfortabel med å legge skylda på homofile. Ikke sant? Et jordskjelv i Indonesia. Det er alltid noen som røyser seg opp og sier, det er den jævla skinkerytteren sin feil! De puler hverandre så hardt i ræva, tektoniske plater slår seg sammen. Det er Guds straffe sodomien, jeg bare sier det som det er! Det skjer. Det skjer jo aldri noe tilsvarende med de med Downs-syndrom. Det er jo ikke noe tsunami i Sør-Øst-Asia, noen ryser seg opp. Det er de kromosomgrådige jævlene sin feil. De har så store høy at de tilter jordas akse, og syndefloden skjøller inn over oss. Det er Guds straff, jeg bare sier det som det er. Det skjer jo heldigvis ikke. Faktum er at det går jo unger rundt i norske skolegårder den dag i dag og sier «Ei, du er en jævla homo!» Det er ingen som går rundt og sier «Ei, du er jo et selvstendig abortkriterium!» Og det er bra at det ikke skjer! Men det viser også at de her to formene for diskriminering kan man ikke likestille. Men igjen, vi må legge god sida til. Og det Bent Høie egentlig mente, var jo at de med Downs-syndrom blir diskriminert fordi de kunne blitt abortert.
Men det kunne vi da alle. Vi kunne alle blitt abortert, og vi ble ikke det, så hei, jippie. Det er kort vei mellom abort og ikke abort. Sånn som da jeg var i begynnelsen av 20-årene, så gjorde jeg en dame gravid. Og så husker jeg at jeg skulle hjem og spise middag med foreldrene mine. Og jeg har et dårlig pokertryne, jeg er dårlig til å holde hemmeligheter. Så jeg bare sa det til meg. Før vi begynte å spise, så sa jeg bare, hei, hør her, jeg har gjort en dame gravid. Vi vet ikke hva vi skal gjøre, men sånn er det. Og det var faren min som tok ordet først. Han sa bare, du kan ikke la henne ta abort, Dag. Ikke la henne ta abort, du kommer til å angre på det. Mora mi, hun begynte å flire for seg selv. Hun satt nå og humra. Så jeg sa til henne, hva er det du flirer av, morsan? Du vet at jeg også er en tilhenger av upassende humor. Men hva var det som var gøy akkurat nå? Og så sa han, nei, det er bare så gøy å høre på faren din sett her og si at han er så veldig imot abort. Det var sånn jeg måtte finne det ut. Når han ville abortere deg! Hun sa det rett ut. Så gøy å høre han si han er mot abort når han ville abortere deg. Vet du, jeg synes synd i farsan når jeg hørte det. For jeg tenkte, nå er han på defensiven. Nå må jo han begynne ro til fosterland. Hvordan i helvete skal han klare å dra seg ut av det her? Vet du, han var ikke på defensiven i det hele tatt. Han hadde bare glemt det. Han var sånn, ja faen, det stemmer. Jeg vil ikke ha han i det hele tatt. Det stemmer. Herregud, jeg hadde glemt det helt. Jeg sa jo at jeg går ifra deg med en gang hvis du vil ha den jævla unge. Å, herregud. Det var han som fortalte meg at den eneste grunnen til at de ikke aborterte meg var at det var ikke lovlig i Norge enda. Så sa han, men vi vurderte å dra til Sverige for å gjøre det. Jeg bare, til Sverige? Ja, men ja, vi hadde sjekket opp om det var noen ledige timer i Kiruna. Kiruna! Jeg vurderte dere en harriabort. Skulle dere svinge over svenske grenser, fylle opp spritkvoter og skrape ut, lille meg? Helvete heller. Men jeg følte meg ikke diskriminert av den grunn. Jeg ser på farsene og sier, hei, jeg skjønner, jeg er ikke noen stor fan av meg selv, jeg skjønner. Men det gikk noe sånn som det gikk. Ble ikke abortert, kunne blitt det, hei. Så veldig diskriminert følte jeg meg, dog ikke. Og så gikk det mange år. Jeg var begynt med stand-up, så reiste jeg rundt med mitt første soloshow, og jeg var oppe i Sandnessjøen eller Sandefjord. Hva er faen en som er i Nord-Norge? Av de der plassene. Og på denne tida, så var det veldig mye Down-syndrom i nyhetsbildet. Det var mye snakk om tidlig ultralyd og fostervannsprøver. Så jeg driver og prater om det den kvelden. Jeg husker ikke nøyaktig hva jeg sa, men jeg husker at det gikk veldig bra. Og jeg gikk av til full applaus. Og der så var det sånn at når jeg gikk av scenen, så måtte jeg rundt, og så var jeg ut rett blant publikum. Det var ingen annen plass å gjøre av seg. Men så var det gått så bra at jeg hadde ikke noe stress med det. Og jeg ble umiddelbart konfrontert med det sinteste mennesket jeg noen har truffet på. Det var en dame. Hun var så jævlig for barna. Hun var ikke fysisk truende, men hun var rett opp i trynet mitt. Og så sier hun bare til meg, hvordan i faen kan du stå på en scene og si sånne ting om folk med Down-syndrom, når det satt en person med Down-syndrom på første rad? Og jeg hadde sett han. Jeg visste hvem hun snakket om. Så jeg sa til henne, hvis du mener at jeg fornærmer han så mye, han står jo rett der borte. Skal vi spørre han hva han syns? Så hun var sånn, ja, det var greit. Så vinket jeg på han, så kom han bort, så forklarte jeg situasjonen, så sa jeg, det her er litt flaut. Hun mener at jeg fornærmer deg. Jeg mener at, selvfølgelig har jeg ikke fornærmet deg. Hva mener du? Du setter jo på mange måter på fasiten. Og han var jævlig fornærmet. Han var altså så jævlig fornærmet. Fordi han hadde ikke Down-syndrom. Selvfølgelig. Han hadde ikke Down-syndrom. Så nå er jo han 10 ganger mer sint enn hun noen gang var. Han er sånn, jeg er så jævla lei av det her. Jeg har for faen ikke Down-syndrom. Jeg ser rar ut, men det er ikke en kromosomfeil. Jeg har føtalt alkoholsyndrom. Jeg ser sånn her ut fordi mora mi drakk hver jævla dag mens hun gikk gravid med meg. Vanligvis har jeg en kjapp kommentar å komme. I dette tilfellet var jeg veldig stille. Og jeg så på de to illsinte jævlene, og jeg tenkte, jeg vet da faen hvordan jeg skal ordne opp i det her. Så vet du, jeg gikk inn, vet du, han fyr, han er en god venn av meg den dag i dag. Han heter Daniel Furre. Han kom på premiere av dette showet oppe i Mo i Rana. Han røyste seg på slutten, han fikk stå en applaus. Vi er gode venner. Nå. Men det var vi ikke da.
Vi var virkelig ikke gode venner, og det var så klein. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle ordne opp i det, så jeg gikk inn for den kleineste klemmen dere kan forestille dere. Motvillig, og bare var sånn, sorry, mann, dette blir så jævla feil. Men vi skal ordne opp i det, jeg lover deg. Vi skal ta deg med ut. Du skal åpenbar. Du skal få drekke alt du vil. Og hun skal spandere. Hun skal spandere. For det er hennes jævla feil at vi er i denne situasjonen. Og vi tok han med ut, og herregud, jeg holdt mitt ord. Fy faen hvor vi skjenka han. Han spydde, han dreit seg ut. Vet du, når jeg dro derifra, så lå han bare livløs på bakken. Jeg husker jeg så ned på kroppen han, så tenkte jeg, ja, ja, det ordnet seg nå til slutt. Det ble nå en bra kveld allikevel. Jeg gikk fra den barn velvitende om at han hadde ikke vært så full siden han var i mammas mage. Det var det jeg hadde, Trondheim. Dere har vært en nydelig gjeng. Takk for at dere hørte etter. Håper å se dere igjen på et eller annet tidspunkt.